God kvöld. Og ja, I kvöld får vi da tidsje etter Efesos brevnen, brevet som Paulus skriver til samkomne I Efesos. Og vi började upp som vanligt upp I 2 timmar. Av 4 timen det mer generellt om byen Efesos, hur skriver jag, hva vill jag skriva fra. Mer till bakgrunderna och det som nu brevet handlar om kanske. Och 17 timmar så är det mer ur brevene självon. Hetta var ikke en jøgnegång vers for vers på några smällsmata av Efesos brevnen. Men det var ett eviligt så som är alltid att det kan läsas på. Men om vi har vi det så ber den att sotta bön. Himmelske Fader, tack för dig som gick undan oss och gå I oss årtutna mål jokkara. Tack för dig som har brukt tøy och orske på oss da vi var bøtten, da vi var ung, og nå vi tilkommen. Takk for foreldre og lærere og velleiere og samkomna som du har givet oss av I. Be for kveld noen kveld. Gå fjerde vi tjokken vi andre tøynen, tala til oss ur året tøynen, og styrke oss ur tøy som du ønsker at vi vaksa og mennast som bøtten tøyne, og måtte alt annet sagt og gjørst, måtte så hetta seg etter som Efesos brev handlar om Jesus Kristus og han alene. Amen. Efesos brevet det nästan lika mycket kaffe brev man teker ur Bibeln så sier man ofta heter det særlig brev det handlar om det og det. Og Efesos brev eisen et av teimon. Rombrevet teologi og særsterkelig høv og støy av Paulus og Efesos brev eisen helt her oppe. Altså det et størst brev. Selv om det bare 6 kapitler, så det et omedelig størst brev til at det handler om hvor Kristus hvor god og hva det han gjør. Det ikke ivamal om når brev blir skrivet. Det gode viktig hetta at når Paulus skriver brev, så sier han ikke når det blir skrivet. Og det god ikke sier når det blir skrivet, så halt jeg helst ikke vi prøver å lette oss sånn etter tog om det blir skrivet i trus, eller trus, eller nødgjald trus. Det uifor seg, ikke lykka mykje, men det ikke stående tøtning. Heida tøtning, så god haft sagt det. Men det gjør han ikke. Men det vil hilte at heimon og kjenna søvna, og som jeg var brukt nekva tøy på dette, at Efesos brev ble skriva omlai trus, 1 trus, 2 trus, ångnar 2. Medan Paulus satt I fengahuset I Rom, og vi leser om det I Apostelsøvnen 28, til sørste kapitlen I Apostelsøvnen, heter det I Paulus, Lukas legger pennen, man sier, Apostelsøvnen endar ta i Lukas skriver etter her, og I Apostelsøvnen 28, vers 29, senter hetta her, at han hetta hei sagt, for jødene av sted, og det tratt og ekvelig kvar vi annan. Fullt 2 år var han, altså Paulus, nu I leie herberget synen, ødlånne til hans dra kom og tok han måte, og han prætika I rujtje gods og lærte om Herren Jesus vi ødlån dyrve og hindraver. Og det var helt av flest ødlån at det var her som tøyarskreinen, da Paulus hadde fengahus I Rom, I endan av apostelsøvne, at han skriva I brevet til Efesos. Han skriver I 4 brev som var kallat for fangselsbrøvene. Det Efesos brevet, det Kolossebrevet, Filippebrevet og det brevet til Filemon. 4 brev som han menar ødler skriva I her som tøyarskreinen, da Paulus hadde fengahus I Rom, endan av apostelsøvne. Det 4 brevene Efesos, Kolosse, Filippe og Filemon. Og I Filippe-brevnen, her leser vi helt tydelig at Paulus roknar vi over å leisladen. Og det sier han eisen I Filippe-brevnen.
at han orsaka i filmombrevnen, at jeg vant til at kjøttet var leislet. Ta sier han ikke i Efesusbrevnen. Her sier han bare, fengen i Kristus. Og tog råkna til eisen vi hetta at det kan huksast at Efesusbrev vi skriva tullja og i hisnir 2 år hver han sa fengen, medan hine brøvene kanskje skriva i til settene. At det her hela tydning, jeg vet ikke, men til nok så ha vers i for å kunne seta brøven opp i linjehaltje, kanskje særlig hvordan det passer til apostelsøvnen særlig, nær og hver det skriva i. Men hvis vi bare lykker, må si bare hitja kjøtt etter Efesos 3:1. Efesos 3:1. Her sier Paulus, «Tøy bodje knømøyne, Paulus, fenche Jesu Krist fyrir tikkun til heitningar.» Han sier det samme i kapittel 4, vers 1. «Amenu tikkun tøy, fenchen i Herranum.» Kolossebravet, takk Filippebravet, det er ikke bare hatt han da. Filippebravet 1:13. Her tås han om at, takk vers 12, «Jeg vil at jeg skulle vite, brøver, at jeg som mer har vært fire, har heldig vært i evangelien til frema. Det her vi er våre atlare løyvaktene, og øtlån hilen skyldet, at det er for Kristus skuld, at det er jo lantjon. Kolossebravet, kapittel 1, vers 24. Her sier han, «Nå gledes du i løying om munnen fyr tikkun, og det som enn vantar av i kristløyingen, som i holdt om minnom at håla opphyttelige nå for likam hansara samkomna.» Og hvis jeg tenker vers 20 i kapittel 4, eisne Kolossebrav 4:20, Aristarchus, som fenche saman vi med leder halsatikkun, eisne Marskos, sista Barnabas, og så videre. Og så tenker jeg lykka Filemon. Her kjenner han fyrir så ofta. Det heter her at han fenche. Filemon, vers 9. «Bi et og helter for kærlenkans skuld, såla som gamle Paulus, nu eisne fenche Krist Jesu.» Nu har jeg lyst noen verser ødlund heim om brøvene, som vi har kallat for fangselsbrøvene, tog at Paulus satt i fengehuset med å skriva i hese brøvene, og det gjør han så eisne til han skriva i Anna brevet til Timotheus, eller settna brevet til Timotheus. Moneren er han at til han skriver hese her brøvene, og til han skriver særlige Filippebrev og Filemonbrev, så er det hetta, jeg vante og råkne vi at leislaten kjøtt. Men til han skriver Anna brevet til Timotheus, ta sier Paulus, jeg vante at dodja kjøtt. Ta visste han at ente var kommet, nå var det slutt. Og tog sammen eisne sånn et forløp i brøvene og i hans løyve hver han selv var, og hvordan han hoksa jo hva han kjente til selv. Ta han skriva til en samkomst i Efesos, så skriva han til en samkomst mer og gjennom heitnum boie. Dette er Efesos. Dette var en høvestaver, kan man säga, tja Rom. Rom var sånn i høvestaven og i romerska velten, men Efesos var en likla boie. Han var så stor, han la seg vel 4, og derfor var det altså settene i apostelsøvne. At det var så puttningar vi ikke miste, så senter. Og han var sjálvant romverjar og hettningar primært. Men han var eisne jötar. Vi leser i Apostelsøvne, det kommer vi til som sagt, at Paulus får inn i synagogene i Efesos og samtaler her ved jötaner. Samstundes så får han i hus og i skola til Ranusar. Og her var eisne etter her Artemis tempel. Så dette var en sort eldorato av hugsanon og læron og hvordan folk levde og hva de gjørte. Og jeg får suttje hetta at Paulus får nok ikke til Efesos av tilvild. Det er ferdig å komme til om man har løtt. Få disse myntene på vettene, bare så suttje nøglunda hva det er. Det er ikke de beste myntene av verden, men
Det är så en minst som vid Italia, och så för det Estretter, Grekland och så Torskaland. Och mitt i Torskaland, här har vi sikkert flere och hon Lia Strandne, och här ligger så Efesos. Här låg han ta, och här ligger han än. Att det var en havnabojer, en likla bojer för romerska kejsaravälte, för att komma ivrig till som att Lutla Asia, Torskaland, Lutla Asia. Och här låg vi alla dessa bojene. Korint så jag vet ligger ivrig Grekalandet. Det är nog inte några, man säger, mycket tog. Men uppe i Lutla Asia, här ligger så alla här Galatia och att här samkomna, här som Paulus ferais brukar nekva tog i apostlasövnen. Det var allt i Lutla Asia. Och så i Filippe, det var här i kapitel 16 i apostlasövnen, och han hörde till makedoniska kattle. Jag kom iver och hjälp oss. Så hatt värdring kvar i Paulus virskaje, och som flere av oss kjenner i det, som flest av oss var kanskje verger, mer enn en affär. Men Efesos, det var en bojer, og jeg tår ikke garantera det, men jeg halte det at Efesos han bojeren, eller han samkomman, og han bojeren som Paulus har brukt mest orske på, eller han har brukt mest tøy på i alle før. Så færre i Apostlasøvna kapitel 18. Paulus, han gjør det i Apostlasøvna, leser vi om trutjar ferier som Paulus gjør det første ferien, og andre ferien og tredje ferien. Tro på denne ferien, det kan vi kalla det. Og i Apostlasøvna i 18, da vi i ære ferien i kjønnen. Og vi leser i vers 19, Apostlasøvna 18, 19, de kom og ta til Efesos, og her let han de være etter. Sjølver får han inn i synagogene og samtale ved jødene. Her var en jøder, her var en synagoga, inne i sin hettene byen Efesos. Tabo han da var her nægge langer, men han samtykte ikke. Men sier til ham farvel, vi hessen åren, jeg må endelig halte hese høgtene som fire stender i Jerusalem, men jeg skal komme atter til tikkere om god vil. Så får han ved skipet ur Efesos. Da han var kommet til Caesarea for Anian, og helsa i samkomne og forsøyan til Antiokia. Leser vi fra vers 24. Til Efesos kom nu Jøte og at Apollos. Han var attav ur Alexandria og var årkring med over sterskere skriften. Han var lærde ved Herrans og vidt til at han var brennande i andan og tala i han og lærde skila godt om Jesus, tog at han best kjente dåp Johannesar. Han får at tala horester i synagogene. Vi der satt vi i Efesos. Og så kommer det her elskelige tjonene her, Priska og Aquila, som Paulus har latt i etter i Efesos, 4 kapitlen. Det var det han latt være etter, Priska og Aquila. At ta i Priskilla og Aquila hørte han, altså hørte Apollos, tog til han tilsyn og utløt i honom vekgods gjøtlare. Og så får han iver til Akaia, iver til Aten og Handaveien, Korint. Altså, i æreferiene, trobarnaferiene, kommer Paulus ved sinne falske til Efesos. Han stekker helt stått der. Men han leter Priskilli og Aquila være etter i Efesos, Tjonneberg, som likla personer i Løyve Paulsar. De etter i Efesos og har gjort det som de nå ennå for har gjort. 8 niva, og til ingen ivium til som man leser i Apostlasøvna, og som man leser i brøven, at Priska og Aquila levde et heilagt liv og noen hettene boje. Man vet ikke om det samkom i her, det vi ensamhet. Men det levde et heilagt liv, og da så Apollos kommer her, så tenker han tilsyn, og lærer han vekgods gjøtlare, og det nekst som benter og 8 iver og såleis er at Priskilla og Aquila og Apollos de som har lagt lunnar under til arbeiden som Paulus får gjøre i Efesos. Han kom atter her i kapittel 9, sina 3 trobanar fer. Og her leser vi det sint nå, tror jeg at her henter
nok så nekv i kapittel 19 og i Apostelsøvne, som er bakgrunnen for Efesos breven. Paulus, vi leser fra vers 1 først, men Apollos var i Korint, han får jo ivrattet til Akaia og i Korint, kom Paulus til Efesos, etter at han er feras hinner over landsparstaner. Så møter han noen mannen her, og det er hendt forskjellet, og så kommer vi til vers 8, Apostelsøvne 19:8. Han får nå inn i synagogene atter, og vittna i horester og i trutjar månader. Han held samtaler og samført hei om det som har rujt i Guds til. Men alt jeg nekrer hørte seg og ville ikke tryggva og tås av ilt om veien, så falt ikke hørte. Så rymte han fra teimon, skilte lærersvennerne fra teimon og held daglige samtaler i skola Tyrannosar. Så han flyter ur synagogene inn i et som heter skole Tyrannosar. Hva det er, vet ikke, men det vil nok være en skole som onker som heter Tyrannos har haft. Hetta var det vi i 2 år. Lengt tog. 3 måneder først i synagogene, og så 2 år i skola Tyrannosar, så at alt som i Asia bo fikk at høyra år herrans, bæge jøtar og grikkar. Paulus fikk en base i Efesos, og i snær som etter skole Tyrannosar, hva han var, man sier, det var her han levde, og vi får sutja i kapittel 20, at Paulus var ikke bare akademiker, eller teolog, eller debattør, eller lærere, hva vi vilja kalla det. Han levde her i skolan om 2 år, og samtalet vi ødel. Og da sender at ødel i Asia, altså alt Torskaland, hørte år herrans. Og så avhvert også han her. Hvordan Paulus var leitter av andagods, og ikke i om det, men hvordan strategisk han er vært. Han får ikke til de minste bygdene som han fann her. Han får inn i Efesos, Hjersta, og selv om Little Asia. Her som alt våren kom til, her var havnabøyeren, her var tempelet til Artemis, som folk kom å tilbya. Det tiltrekte en øyla rikva falskje, og det sendte en øyla rikva falskje ut og i landspart. Og her satt Paulus og lærte å tala i årgods, så ødel hørte og tog det vissar. Interessant. Medelig interessant alt. Så fer i kapittel 20. Nu det er meira for at underbytja heter hjertaleie som jeg halt man ser at Paulus hever for samkommen i Efesos. Han brukte snakva tøy her. Ja, som Paulus fer via til Makedonia og Grikkaland, så leser vi fra vers 16, Apostelsøvne 16, Apostelsøvne 20 og vers 16. Vi tenker vers 16 først, vi. Til Paulus har sett seg fyrir at leipa Efesos for at han skulle ikke komme av være tarnaver i Asia, til han skund for å komme til Jerusalem til Kvidsone det var hun gjørlet. Men ur Milet, her som bor i Tatvi, sendte han båt til Efesos og lät henne eldste i samkomne kalla tilsyn. Nå det samkomma stående her i Efesos. Priscilla og Aquila, Apollos, lette Lundanar i kapittel 18. Paulus kommer atter i kapittel 19. Første synagogen 3 måneder. Så i skola Tyrannosar i 2 år. Så öll hørte. Og nå, settene, det kommer forbi atter, nå kallar han tilsyn som det er eldste og i samkomne tilsyn. Det er samkomma stående. Og det eldste færre til Milet, og her sier han vitt der, vers 18, det heter Gjerstan Neman, det er leser denne kapitlen, og det er færre at det ikke gjør i kvall, det har vi ikke tog til. Men her stender at ta et her, at her eldste kom til hans og sier vitt der, tid vita, hvordan jeg for min har vært med den tikkere, alle togene fra første dag jeg kom til Asia. Hvordan jeg har tant herren i ødlen eimjongleika, vi tar hun og i frestingen som kommet av med, vi til at jødene har li etter mer. Tid vita at de har ikke hilde atter neke av tog
som tikkun kunde være til gagn, men kun gjør det tikkun til å bæge av samkommun og i husen. Paulus sier særlig hjertelig for samkomne i Efesos. I helt ikke atter, til vita hvordan vi taron har tantikon, eller har tant herranon i samkomne. Han sier vi er her, det som og det som vimmer våre, hava eti og nåte, til hava hesar henter arbeid for, sier han. Paulus var en arbeidsmer, han var en omedelig raske mever. Han, i 2 år som sagt, gjør han hatt i skola til Ransar, samtaler vi ødel, samstundes som at han arbeidde ved sin hånden og betalte hva råkning han fikk for alt det som han gjør det, som han kostet og som han er vug tørva. Paulus var en omedelig raske mever, driftige mever. Og da vi kom inn i Efesosbrevet, så suttet vi en anmenning til samkomne her, som vi kommer til 17 timer, men jeg vet ikke hvordan Paulus er ved, hvordan han er tås, og hvordan han hører seg ut, og alt det forskjellige, men jeg tykker vi at en myndeleike som, en av de myndeleikene, om man kan si det så, som Paulus har haft, hetta, at de kunne ikke lasta meg for neka. Jeg skylder til kun ønsk. Det som jeg har nått til hvis det hender arbeid for det, jeg kunne gjøre til kun alt rakots. Jeg tant i herranon, og jeg eimugleika for tikkun. Og da han så skriver Efesosbrevet, så vidt at de som låstak for det vær som skriver. Det var ikke högt flickvande personer och inte kände till mannen av gulven. Det var inte en och inte kunde identifiera sig vid kvarset han stor eller han luttla vid han ryk eller fatak. Det var en och jag givet sig självan 100% för det öll. Och tog det brevet som han skriver till dig eisen så innerligt tryck vi. Han säger vi är i vers 22. Jeg har ikke helt i atter, men kun gjør tikkun alt ra gods. Ansett etter tikkun sjálvun og etter öllum fylgjene som heila i anden er sett tikkun som omkjønner menn er røkta samkommu gods, som han vanser viser noen egna blå. Nå blir det alvarsamt da. Er røkta samkommu gods, og i Efesos, som han, som god vanser viser den egna blåe. Omkjønner menner hadde en veldig arbeid. Og så sier han kvoi, jeg vet at etter at færen skulle svarer ulvar komme inn i middelen tikkara. Og det skulle ikke eira fylgjene, så her kom folk utanfra, svarer ulvar. Ja, middelen tikkara sjálvar skulle menn stå opp som skulle tala til i renkvarst for å dria lærersvenner etter seg. Tid sier han, her kom folk utanfra, og her skulle folk stå opp i middelen tikkara sjálvar. Vi skulle gjøre skeia. Vi er ikke tog og minnes at det i 3 år, og forteller hvordan han er her, at det i 3 år har vi ikke givet opp het, nått og det, at amen ene kvann vi tar hon. Og i 3 år brukte Paulus og Efesos. Til lengt tog, og som sagt, jeg halte at hatt det beste som han brukte av noen steg. 3 år pluss lydsynder i kapittel 18, 17 ferierna. Og så skriver han Efesosbrevet som vi får hitje etter 17 timan. Og så skriver han eisen i et annet brev. Og det 4 Timotheus brev. Det kan lykka bli oppa det. Bæra 4 at 4 Timotheus. Årsaka, takk. Det 4 Timotheus, kapittel 1. Og vers 3. Han skriver sånn brev til Timotheus. Dette
Att han då är apostlasövan Leo. Han är leislaten atter. Paulus, han satt ju fangsel i kapitel 28, så enda i apostlasövan. Kan han skriva i Efesos brev. Og heter 18 av det. Ta sier han, ta skriver han 4 Timoteus brev, han sier, I bygge til Timoteus, nu som tar jeg for til Makedonia, at være verande i Efesos. Paulus tog Timoteus, den her trofasta vimmannen og hentan her som arbeider sammen med honom så trofast, og sett han i samkommen i Efesos. Timoteus verande i Efesos. Kvoi? Lange nu. Altså Paulus var fullspytta kassan. Han var i Makedonia, han stod i affär til Efesos. Paulus levde fullspytta kassan. Det heter Efesos brev, med land. Kvoi skal Timoteus være verande i Efesos? For at du skal anlegge sommon, ikke genga vi fremmandar lære. Så det langt nu, til man tog seg i Apostelsønnen 20, at svarer ulvar skulle komme, han avværer eldstå. Han avværer i omkjønnermennene. Svarer ulvar kom inn, folk skulle stå opp middelen tikkun. Og nå setter han, her han nødder senda Timoteus til Efesos, tog jeg at her var langt onker kommet inn som vi fremmand og lærer. Og han sier, ikke lust etter eventyren og enda lesen attartøllen som meire 11 treter enn fremja hushallgods og i trunne. Det gikk kjøtt fyrs at andre folk kom inn vi fremmandare lær. Takk det sørsta, nast og i åpenberingen i kapittel 2, nå vi i endan av første ølt. Johannes, han skriver åpenberingen, og med landet så skriver han noen brøv til samkomnar, og et av dem til Efesos, samkommen i Efesos. Og åpenberingen kapittel 2, vers 1, her sier Herren Jesus vi Johannes. Ein sier såleis at det er ikke alt Bibelen som innblåst av hele andan. Tog at åpenberingen kapittel 2 er direkta citat fra Herren Jesus til Johannes. Det er nok stått litt hanskje alt. Men åpenberingen 2, her sier han såleis, skriva til angel samkomnar i Efesos. Hetta sier han som helter hinna tjei stjøttenar i høyre hånd, han som gonger middelen hinna tjei jausasteganar av godle. Jeg veit verstøyne, arbeidtøyt og tåltøyt, og at hinn idlo vil ikkje tålt av tær. To rønt her sier seg være apostlar og det ikkje, og to funnet her være lignarar. To hever tål, og hever haft nekv a bera for navnsmunns skuld, og ikkje våren trøyt. Men jeg har teg i måte til at du ferdig fra hinnom fyrsta kærlega tøynon. Og tar vi så lese det her, og hos om det som Paulus fortalte til han eldste og i Milet, i kapittel 20 i Apostelsøvne, og så her, jeg vet ikke, 23 år i 18. Ommelde som samkommer ferdig i Efesos, så ser det ut til at til arbeid som Timoteus gjør i Efesos etnais vel. Vi verande sier han i Efesos, her folk kommer vi fremmande og lærer. Og det tøyre på at her samkomman i Efesos har tids til alvorligt, og har finst der borster. Til rønt har det sier seg å være apostlar og det ikke. Og til funnet har det være liknare, men hun er ferdig fra hinnom fyrsta kærlega søgnon, til hei han imot henne, og så vi får hitje etter Efesos brevnen når man har løte, selv om brevnen, så vågner jeg for jeg kunne utlette at han fyrste kærleigen til Herren Jesus kanskje er noen nærste som kan man lov i at. Efesos brev er kjærligt, og på nekva matar. Takk etter til at et vers som vi glemte i Johanne, og i 4 Korinthbrev kapittel 15, 4 Korinthbrev 15,
Paulus tåsar om upprörsna från henne och dig och tar han tåsar om och argumenterar för hetta är att det är ett liv att han hetta. Det är en upprörsn, det är ett ävet liv, det är ett ena för allt du skulle vara samman med Herren. Så säger han således i 4 Korinthierbrev 15, 32. Vær det som människa är van at det bartest vi vill jord, eller vill døyd i Efesos. Kvann vinning har vi så av tog. Rysa deg ikke opp, så let jeg kun ete og drekka til morgen dodja vid. Vær det som mennesker er van at det bartest vi vill døyd i Efesos. Vi leser ångastandig om at Paulus bartest vi vill døyd i Efesos. Og som en romversk koloni, som en tøtning av mye bøyer til romverjon, så har vi da helt åttan i vært et kolosseum her av en lørenslag, hver og trealer og andre har barst mot Joron og gladiatoron og hette forskjellige. Men Paulus var romverske statsborger. Og tog har Paulus 100% ikke vært kastet inn i et kolosseum. Jeg børjes vi gladiatorer eller Jord. Han var romerske statsborger. Så da Paulus sier at det bare det som vi vil dyr, så råkner jeg selv vi har hatt det myntatala, at han sier jo vittar i der eldste i Efesos minnes til alt det strøye i heie. Det og nått strutteste fyrir tikkum. At han bare så vilt og så råkner vi tog at det er myndatal om at han heita og medalja strævi og tungt og harst og i Efesos. Og han brukar dette argumentet at hvor gjør det til? Altså om jeg dodger og til til, men så gjør det ånga mening. Rysa deg ikke opp, så let jeg kun ete og drekka til morgen dodger vi og liva livet. Men som sjående argumentet Johan hetta er at de ryser opp og tog bergas vid ikke som mennesker vån til en dag skulle sande anledd til anledd vi Herren Jesus. Så Efesos fyllt jo med til han ekve liv i Paulus her, begge med samkomman og personlige. Han hei svar i sin liv etter av hva vi her. Som sagt, Efesos var en av høvesbyen til Romverjon, og mitt land så var eisen hette her Artemis-templet her. Til leser vi nekve om i Apostelsøvne. Derfor er det ikke et retter nå, om det. Og til Artemis-templet som var i Efesos, det var så flott og så størst at det var et av sånne tjej vid undrunnen og tar vi i heimen. Det var disse hengande havan i Babylon, det var Artemis-templet, pyramidenar, som er det eneste som enstender etter av sånne tjej vid undrunnen fra tøyene. Her var templet i Efesos var et av heimen. Det her er god av tempel. Det var et av hans nevet undrunnen, og det er så vekker det. Det er bare pyramiden i Giza som ser rett støvtlast nær. Her har vi ikke sett. Kanskje en affær. Hvis vi blir oppe av Apostelsøn og Nydjan etter, så får det ikke sinter etter sånn her Artemis-tempelen. Og på en tøtning, eller hvordan Paulus gjør det, altså jeg finner det fascinerende. Han hugsa om tatuina, det arbeid som Priscilla og Aquila gjør det i Apollos, og som Paulus gjør det sammen med sønne mannen, sønne folk her i 3 år han var her. Her stender det her risa tempelet, det her mye magneten som sier folk til seg. Dette var et Artemis-tempel, det var Artemis drottningen som var mor av ötlun luive og som gav ötlun alt det som den ene fra høtti. Og det var et øyne luive i stempelen, for jeg sier det med hammalan. Det er avhørskende for bøtten under arjanar i øtleføren, det som hendte her. Det var rått, det var skitig og det var perverst, det som hendte her. Og i sånne her
vid undren som är ta. Och här fer Paulus. Och så hitcha i Apostlagärningarna 19, 25. Vi läser från vers 23. Apostlagärningarna 19, 23. Vi är inne i Efesos nu. Hesa tøyna var ikkje lytil gøla vegin. Her var silversmyr i Demetrius. Han gjorde Artemis tempel av silvere, og vart smien ikkje lytla inntøk. Jeg synes som Kobakonan her norre. Hon stender her og samlar turister, og så kan man kjøpe sånne lytla figurer her vid hvis man vil. Og her var det Artemis tempelet, og samla ødles falskjen, og så var det Demetrius, som gjorde små silvertempel, som folk kunne tenke vissar. Og han vart smien ikkje lytla inntøk. Og nu suttja, han kallar nu tar saman som hans arbeidsmennir fingres vi slukt og sier tid menn, tid vita at av hesen arbeid hava vi store inntøk i okkara. Det var ein industrier. Og nu suttja og høyra tid at ikkje best i Efesos, men nassan alt Asia hever hesen Paulus vi ivertalan søyne villa et stauran håp vi til at han sier at det ikkje godar tid og gjør det vi hånden. Nu ikkje best vant til fyrir at hette yrkjokra skal være vannvirst, men eisa templina så det gå inn til Artemisar skal være hilde for åndsje. Og så fortsatt han nere etter hvordan vi tar vi opprastor her. Sånn, det mistet oss inntøk. Det var nok lidselen til det hele om Artemis ble vannvird eller ikke. Det er sikkert mindre tøtning, men jeg tror at folk i byen og alt Asia, Lutla Asia, vente seg fra hessen her og for å genka etter Venus og Paulus pratika i nu var alt her arbeid, alt her som det levde av vi har ferdig til lunch inntøk at jeg bare nyr etter. Folk var kjøpt at kjøpe seg her små templene, som figurerne her. Og det er forferdelig liv her, og det blev her en sånn typiske stemninger, sånn lunsjstemninger. Vers 4 sier vi, da det fikk jeg vite at han var gjøte for det råp og alt som er ut i 2 timer. Stor Artemis Efesosmanna, og så ut i 2 timer stod på en folkehåpen røpt, stor Artemis Efesosmanna. Og så kommer vi til vers 35, og jeg finner det rørende som vi leser nå om den vittnesboren han gjør Paulusen. Bøyskrivaren fikk til falskja sissa som sier, tid menn i Efesos, man neka menneska vera som veit ikkje at stavur Efesosmanna tempelverjare, hinna store Artemisar og himmelfallno myndarinnar. Ta en og ånden kan si imot i hesson, eia tid å være sattliger, og ikkje leipa fram av. Så sier han dette, tider kommer hier vi hesson månen, og i kvarski det tempelrånsmenn, etla spotta god inne og tykkara. I alt hatt avaverst. Kjem Paulus, vi så inn og falskje, og her i 3 år, bruker han på Efesos. Og ta og i alt falskje som røyner å halda fast i dette tempelet, det er god av tempelet, tog at man sier, det minka bare falskje, det er færre billetter skjelter, det er færre små figurer skjelter, altså tempelen. Vittnesbordet som bøyskriveren sier hetta, det har ikke stjålet i tempelen, og det har ikke spotta tykkere godinne. Hva det så Paulus i pratika? Han sitter her i en eldorato av synd. Folk tilbyr Artemis, som veldig drottning. Og vittnesbordet Paulus var dette, at han ikke spotta Artemis drottningen. Jeg har alltid utrolig vekkert at Paulus hei en båskap. Han sier jo selv, jeg er helt ikke atter. Og vi har pratet går godt, og ikke at halte atter, så kunne han omvenda og avvirska alt luttla Asia, åttan at ta seg ringt om godinnene som de tilbå. Jeg finner til å være
danssagande, eimujande, otroliga sigande. Hvordan i 2016, hvordan prater vi årgods, tås i ytla om hitt og hitt, eller hitt og hatta som andre folk trykker på og gjøre, spott i et her, ytla talar vi bare årgods, simpelt hen. Årgods hetta, hetta. Hetta sier god, og så slipper god å gjøre rest. Der har kvarske, der kvarske tempelronsmenn, ytla spotta, god inn og tykkere. Måtte god hjelpe dere at tala og lære år hansara, alt som det utan at vi prøver oss at hos har ringt om hit, som hinne halta og trykva. Enda vi har sånn, at vi tar lesa Rombrevet, Korintbrøvene, tar vi lesa Thessalonik, tar vi lesa så å si at brøvene, mer og mindre at brøvene, ikke at, men nesten at, så en fitte part av den helsaner. Helses og heinon, helse i hæson, og si hei vi hantan, og gjøre hæson high five, eller forskjellige, alle som man kjente, ja. Og i Efesosbrevnen ånden helsa til nekran. Det synes jeg avhverst, han har brukt så nekva tøy i Efesos, ja. 3 år. Han i Milet, han råpar til eldste tilsyn, og da kom atler. Den eldste i Efesos kom til å komme og ta seg ved Paulus. Og da han så skriver brevet til Efesos, samkommet i Efesos, så ånden helsa til nekran. Og det sånn at kan se noen spurning i gang. Hvor helsar han ånden i Efesos? Kan det være at han er så nekvær? Han kjente så nekvær at man sier han velte verskelig at ånden nevnte, ånden glemte. Det er ganske lykka for dette. En annen møvleidje, og jeg sier ikke hva det rett og skrift, jeg vet ikke selv, brev vi skriver til samkomna i Efesos. Og jeg sier, jeg begynner vi hette at han skriver 4 brev, tar han være i fenghusen her i Apostelsen 8, han skriver Efesos, Kolosse, Filippe og Filemon. Hvis du hittar i Kolossebrevet, som vi skriver om sometøy, kanskje samstundes, det er ikke som tøyre på at at han skriver i brøvene, så er Marla minnes hen. Vi leser Kolossebrevet 4:16. Så sier han så leies, at ta i hetta brev vil lese opp til tikkun, så ikke ta til at eisene vil lese opp i samkomne i Laodikea, og at eisen tid får lese brevet ur Laodikea. Han sier vi samkomne i Kolosse, ta tid av å lese tikkere brev, senda så til samkomne i Laodikea, så de får lese dem. Og ta ikke tid brevet som jeg har sendt til Laodikea, til tikkun og lese det her. Og anker helter at møvlig kan brevet som vi kallar for, som vi skriver til samkomne i Efesos, være dette brevet som han nevner i Kolossebrevene som til samkomne i Laodikea. Her ånden helsa noe som sagt, til å si at det kan være ånden nevnter, ånden glemter, men det kan også kanskje være at dette er brev som skulle sirkulere til nekvar samkommer. Tog ånden navn og gjør, ånden personlig helsa. Det så onker som nevnet han møvlegan, og vi har som vi leser i Kolossebrevene, kan jeg beinleie sier dette, at syrje 4 at til byta brøvene om, så til få alt vi, så hatta ikke noe dummer i det helter halt. Vi er ferdig at djeva ser vi inngensjonen til Efesosbrevet, og luttland stegg, så fortsetter vi sjalom brevnen, da vi kommer atter om en løtt.